Hvis du ikke har møtt meg, eller vet hvem jeg ja, hvis du ikke kjenner meg fra før, så bare ta det rolig, du får vite alt her. Brett ut ørene og hør. Jeg snill og grei, og alle liker meg. Jeg den besteste goggen i landet. Jeg blid og glad når jeg kan slappe av og bare jobbe så vidt lite grann. Men jeg liker meg best når jeg mekker for meg selv og finner opp mange rare ting. Jeg har et fugleskremsel og en kuvaskmaskin og et eget apparat som sier pling. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke det til enda, men jeg kommer helt sikkert på noe. Så det noe du skal ha, så bare si ifra. Goggen ordner opp. Vil du ha kake med krem? Det ikke noe problem. En rød rakett, det fikser jeg lett. Vil du ha åkeren grønn? Eller kanskje litt brus i brønn? Det dønn. Dønn i orden. Ganske lat, men jeg glad i mat. Når noen baker, ja da må jeg smake. Jeg god og rund, men jeg frisk og sunn. Selv om det beste jeg vet, det kake. For jeg spiser jo frukt og grønnsaker i fleng, som jordbær og eple og banan. Tomat og gulrøtter, rabarbra og salat. Poteter og agurk og appelpan. Appelpan, ja, det en blanding appelsin og marsipan. En ny frukt som jeg skal finne opp. Ja da! Så det noe du skal ha, så bare si ifra. Goggen ordner opp. Vil du ha kake med krem? Det ikke noe problem. En rød rakett, det fikser jeg lett. Vil du ha åkeren grønn? Eller kanskje litt brus i brønn? Det dønn. Dønn i orden. Kopp, så jeg må rydde opp. Selv om jeg ikke vet hvor jeg skal begynne. Jeg ganske pen og lett å holde ren. Sier gamle far grå, tass og gryne. Vi bor sammen her på gården, og vi krangler og vi ler. Og grå tass kameraten min. Det gøy med grynen, og gamle far klok. Og grå tass supertraktoren sin. Ja, jeg mekker på grå tass, og jeg visst det noe galt, men det ikke den ting jeg ikke får til. Så det noe så bare si ifra, goggen ordner opp. Vil du ha kake med krem? Det ikke noe problem. En rød rakett, ha, det fikser jeg lett. Vil du ha åkeren grønn? Eller kanskje litt brus i brønn? Det dønn. Dønn i orden.